Hejsan dere, Susie her, og velkommen tilbake til Star Stable! Vi er tilbake til normale tider, uten all snøen, og vinterlandsbyen er borte, men det betyr ikke det at vi ikke skal ha det gøy, vi har masse oppdrag som venter på oss, og jeg har tenkt at vi skal prate med Maya over her, for hun har noen oppdrag, men vi har også et oppdrag med Donald. Eller Donald blir det jo på norsk da. Byggemester Donald, for han har, har et litt oppdrag til oss. Så jeg håper vi kan få tid til begge deler. Og forhåpentligvis åpne mer av Jorvik. Vi er liksom litt stengt inne ved Morrowind og Fort Pynta. Jeg vil gjerne litt utenfor disse, hva må si, stengte portene. Det var utrolig fin hest! Hallo, Maya! Den ulykkelige kua og den rytteløse hesten. La oss gå for den rytteløse hesten først. Du har ikke mistet en hest, vel? Hun er trekkhest, tror jeg. Stor og med mye pels. Jeg kan dessverre ikke gå i detalj utover det. Men det er ikke ofte vi ser en slik hest i disse traktene. Særlig ikke med den holdningen hun har. Hun er så... Vet du hva? Du bør egentlig bare sjekke henne ut selv. Se etter ledetråder slik at... Vi finner ut hvem som eier henne. Og dette må helst skje innen sjefen finner ut. Og vi trenger hjelp fra en med erfaring, skjønner du. Mange av de nyankomne på rideleiren er nemlig nybegynnere som ikke kan så mye om hester som deg. Takk, Maya. Hun er borte på brygga ved stranda, retning vest. Ok, vi løper bort på en gang. Oi, her var det veldig mange fine hester nå, altså. Se der! Nei, men se på den da! Den var utrolig fin! Hallo! Det må være den hesten som Maya snakket om. En lapp er festet til hodelaget. Tilhører den fantastiske Idris. Vennligst returnert den til Nilmers Highland. Sammen med eventuelt tilbehør. Og få en stor finnelønn. Hes, hvis hun er sta, gi henne kjeks! Det må være noe av det søteste jeg har sett så langt. Gi henne en kjeks. PPS, men ikke for mange, uansett hvor mye hun trygler. Ok, lille venn, da gir vi deg litt kjeks da. Du må stige av. Ja, men da så. Utrolig pen. Og så fluffy da. Ok, vent på meg da, lille venn. Hesten stopper du. Når du går vekk fra denne, gå nærmere si for å føre den et eller annet. Ok, hvor er vi nå? Dette for et sted. Hvem er denne karen da? Idris, hallo, hallo. Stopp, ikke fortell meg hvem du er. Den fantastiske Idris vet alt. Ok. Jeg heter Idris, den fantastiske Idris, den praktfulle, den storslotte. Kall meg hva du vil, så lenge det ikke er noe ordinært og kjedelig. Notert. Og du må være Ekstahippi Josefine Soraya Saga. Det var noen navn før riktig. Jeg er nok litt synsk allikevel. En stor narr, sa han gang. Det er en edel kunst å kunne gjøre andre glad. Og det er det jeg ønsker å gjøre her i Jorvik. Å gjøre andre glad. Og hvem vet, kanskje vil gleden jeg bringer en dag nå ut i hele verden. Det ville vært noe, ikke sant? Hvordan jeg tenkte å spre dette gledens evangelium, mente jeg. Ved å følge i fotsporene til den narren jeg nevnte. Og... med et sirkus. Og for et sirkus det blir. Magi, mirakler, rampestreker. Alle dine drømmer vil gå i oppfyllelse. Og siden dette tross alt er Jorvik, vil hestene få en helt spesiell plass. Men jeg klarer ikke dette alene. Jeg sendte derfor si på et veldig viktig oppdrag. Fant du det jeg ba deg om? Å finne, min kjære firbente venn. Saga, hvis du vil være så vennlig å åpne boksen og legge innholdet på sokkelen her, skal jeg vise deg et annet stilig triks. Ok. Klovnemasken.
og vi må stige av hesten for å gjøre det. Jeg har tatt Lucky Clover ut i dag. Det var på tide å få han ut litt, takkar. Han har stått inn en stund. Voila! En enkel tremaske. Magiske masker er en av de mest magiske tingene som finnes. Med en slik maske kan man nemlig bli en helt annen. Og den skjuler persons egentlige identitet. Så masken her altså er ikke så enkel som den ser ut. Nei, men hallo! Xin, eller Xin, er det kanskje? Xin, du er en skikkelig narr. Ikke rart at du er min favoritt, følgesvenn. Tror hun hadde noe å si på det. Ja, da, si, du er også favoritten min. Vi er raringer alle sammen. Og en eneste stor lykkelig familie. Ikke noe grunn til å bli sjalu. Xin, møt vår nye venn Saga, som skjebnen har vært så vennlig å skjenke oss. Nå, ikke vær genert. Tja, han virka jo litt genert, kan du si. Merci, min skjønne. Merci. Nå som vi alle har blitt litt kjent, får vi nesten ta og sette i gang. Med hva? Vi fire skal sette opp sirkus sammen. Eller vi fem, er det faktisk. Lucky Clover er jo en del av familien vår nå. Vi begynner med den store toppen. Saga, kan du ta ut teltet fra den store boksen der borte? Det er ikke der, nei. Vent litt. Det må da ligge her et eller annet sted. Ups! Vel, det må jo være en av de som er riktig. Kom igjen, Saga. Finn teltet vårt. Det var jo mange her, da. Den går du kan du klikke på. Altså, nå har det vært noen bokser i fortsatt. Jeg har ikke teltet noe sted. Oi! Ja, ok. Jeg tror jeg fant riktig boks til slutt, så det ble plutselig veldig mye større. For å si det sånn. Ok, Idris, jeg fant riktig boks til slutt. Hvor ble det av de andre boksene? Simsalabim, min lille loppe. Loppe. Men det viktigste er at vi har teltet vårt. Ok. Sirkusteltet vårt er ganske lite til sirkustelt å være. Det holder jo ikke. Vennene våre kommer jo for å se på, og de er mange. Venner som forventer ypperste kvalitet. Vi må samarbeide godt hvis vi skal klare å gjøre denne store tøyhaven til et telt. Vi trenger tillatelse, teltstenger og teltplugger. Si, du hjelper til å Lucky Clover bære teltstengene som skal holde teltet vårt oppe. Xin, du kan forberede riggingen. Saga, du har helt klart et talent for å åpne bokser, så flott hvis du kan ta deg av den biten. Jeg har regnet ut at hvis vi alle jobber sammen, vil sirkuset stå klart om akkurat 6 dager. Arbeidet begynner nå. Må jeg gjøre alt selv? Greit, men husk dette, latsabber. Saga, det kan være lurt å holde litt avstand. Idris er en ganske interessant karakter. Wow. Se der, Agit! Sirkuset er oppe! Eller sirkusteltet i hvert fall. Magnifique! Et perfekt sted for glede og mirakler. Og det vil være massevis av plass til alle vennene mine når de ankommer. Du er sikkert spent på hvilke mysterier som skjuler seg i det store sirkusteltet. Bli litt, min skjønne, bli litt. Det er nemlig et par ting som må gjøres først. Xin, kan du være så snill å hente... Xin! Hvor ble det, narren? Han henger i tauet. Ta det med ro, Xin! Saga hjelper deg ned. Da får vi hjelp. Stakkars. Xin, narren ned. Hvordan er han verden? Ja, sånn kan jo skje. Ok, han er nede. Hva er galt, min lille due? Ble du skremt da du så narren uten masken på? Det er bare lyset som gjør det. Jeg kan dessverre ikke fortelle mer. En magiker avslør aldri sine triks. Ja, se der, ja. Uten maske. Hvordan kan det ha seg at hesten min er
en større spøkefugl enn klovnen min? Ja, ja. Alle familier har sitt. Noen må hjelpe Exin å få tilbake masken sin fra si. Siden dere to kom så godt overens tidligere, bør nok den personen være deg. Løp etter hesten. Hæ? Åja. Så hun bare stakka med den hun da. Ok. Hei, kom tilbake hit. Noe sier meg at denne hesten er litt kjapp. Så vi bør... Skal den svinge høyre eller venstre? Opp. Tar vi en liten snarvei. Aha! Vi fikk basken. Knegget lavt. Sier slipper motvillig masken ned. Level 6! Fantastisk! Da så det ut til at det kom et nytt oppdrag i morgen. Ok. Jeg burde antageligvis gi denne tilbake til Idris. Ja, det er helt klart. Okidok, her er masken! Vi bør få narren min inn i kostymet sitt med en gang. En klovn uten sminke er virkelig skummelt. Ok. Så har alle kostymene på seg. Løkkeklover har litt lang, er litt lang i maska, men det er vel ikke så lett å gjøre noe med. La oss få show i gang. Sirkusteltet vårt mangler noe. Selvfølgelig, selve prikken over i-en. Sirkus! Vi trenger et lysende skilt som ønsker gjestene velkommen til showet. Hvor la jeg nå det skiltet? Skal vi finne det? I så fall hvor? Rett bak. Rett bak vogna! Oi, det ble vesentlig mindre opp på hesten. Og plutselig veldig stort oppå der. Veldig fine farger. Okidok, skiltet er på plass. Perfekt! Sirkuset vårt skal lyse opp natten og tiltrekke seg folk som en lampe tiltrekker seg i møll. Et herlig lysshow uten like. Så flott skal det bli. At verden aldri har sett maken. Og det kan jeg takke deg for. La aldri noen fortelle deg at du bare er en liten jente som tilfeldigvis har hestetekke. Hold deg nær meg, min kjære. Så skal vi nok gi dem hakeslepp hver og en. Idris er en artig karakter. Sirkus vårt kommer til å bli kjempeunderholdende og ganske originalt. Og hva slags vert er det som ikke underholder gjestene sine? Vår tid her på jorden er kort. Vi bør ha det moro så ofte vi kan. Det, derimot, er jeg veldig enig i. Jeg har det! Et gresskar. Saga, du må hente et gresskar til oss, men hvor? Hva skjer? Med mindre nesen min lurer meg, kan jeg kjenne lukten av muskat? Ah, allehånden. Jeg tror det kommer fra Målandsdalen. Er det sant? Er det noen som baker gresskarpai? Skjebnen smiler til oss, min lille loppe. Følg duften og finn den mystiske paibakeren. Kanskje hun kan avse et gresskar? Se på disse da. Aha, det var fru Holdsworth. Ja da, jeg lager gresskarpai. Hvordan det? Har du noen gresskar til overs? Trenger du et gresskar? Etter at jeg var ferdig å bake, hadde jeg nøyaktig ett gresskar igjen. Jeg tror ikke på tilfeldighet, men skjebnen vil at du skal ha dette gresskaret. Ta det. Du trenger ikke å forklare noe ting som helst. Ok, Idris. Her er gresskaret. Fant du paibakeren? Selvfølgelig gjorde du det. Og du fant gresskar. Jeg er en skikkelig heldig kar, altså. Lykken smiler alltid til vennene mine. Hva er noe magisk ordet man sier for å forvandle et gresskar? Salagodala? Kalamazoo? Nei, la oss prøve klassikeren Abracadabra! Litt sånn, hva skal jeg si, tendenser til askepott der har jeg på følelsen av. Men vi har ikke så veldig mye tid igjen, og jeg har veldig lyst til å prate med Byggmesteren Donald over her, så vi får fortsette med Idris neste gang. Ok. Hei, Donald! Stopp,
stans! Du kan ikke rive av broa! Vent litt!» «Jeg ser for så vidt det. Den ser litt ødelagt ut.» «Det var flaks at jeg fikk stoppet deg. Dette kunne gått riktig ille. Er du på vei til avlingsdistriktet?» «Dessverre går ikke det nå. Hvorfor sier du?» «Jeg har dårlige nyheter, og gode nyheter. De dårlige nyhetene er at broa er ødelagt. Helt sønder og sammen etter sist vinter. Issmeltingen gjorde at broa nesten knakk i to. Det ble et stort hull i den, og det er umulig å ta seg over akkurat nå. De gode nyhetene er at jeg er her for å reparere broa, så snart skal vi nok få fikset den, og da kan du ri over her når du vil. Jeg er byggmester Donald, forresten. Hvem er du?» «Hyggelig å møte deg, Saga.» «Hvor lang tid vil det ta?» «Tja, ærlig talt så kan det nok ta litt tid. Jeg visste ikke at broa var så høy som dette. Jeg liker virkelig ikke høyder, ser du. Bare det å inspisere skaden på broa er veldig vanskelig for meg.» «Du kan gjøre det. Oi, så snilt av deg. Ri ut og se hvor store skadene er, og kom så tilbake til meg og fortell meg om det.» «Det skal vi klare.» «Den ser jo ikke helt i form ut på midten der.» «Ja, her så den jo ikke så gæren ut, vil jeg si.» «Men garantert ødelagt på midten.» «Japp, det er nok her problemet er.» «Da har virkelig den ismeltingen vært intens, vil jeg si.» «Når den ødelegger broa så mye.» Ok, det var ikke akkurat... ja. Du kan ikke hoppe over der da, for å si det sånn.» «Ei, ei, ei.» «Ok, Donald, det var ganske ille, faktisk.» «Hvordan så det ut?» «Au da, det er mye å gjøre, virker det som. Planker som mangler, bjelker som må spikes fast igjen, fuger som råtner bort, og så er den veldig ustødig også da.» «Jeg som ikke våger å gå over på broa, hva skal jeg gjøre for å reparere den?» «Vi kan hjelpe deg! Vi kan hjelpe deg!» «Du vil hjelpe til?» «Oi, takk, så snill du er!» «Skulle bare mangle.» «Ok, da er det på tide å begynne da. Vet du, hvis vi reparerer broa, så kan jeg endelig reise hjem til Jarlheim også.» «Hvor lenge har du da vært her, siden det var sist vinter?» «Jeg har ikke vært hjemme siden vinteren, ser du.» «Hvorfor jeg ikke tok ferien?» «Jo, du skjønner, jeg liker ikke båter akkurat.» «Vann som går høyere enn til ankelen er ikke noe for meg. Flaks at jeg har en dusj her. Hadde bare hatt badekar, hadde jeg aldri våget å vaske meg.» «Uta, stakar. Stakar. Men nå skal jeg reparere broa her. Jeg tror at vi får begynne med å se på tegninger for broa. Så vet vi hvordan den ble bygget fra begynnelsen av. Det er vel en god idé. Du synes også det? Så bra. Sjekk om du kan finne den i lastebilen, Saga. Jeg vet ikke riktig hvor jeg la den, men det er et sted. Kom tilbake etterpå, så kan vi sette i gang med broreparasjonen på ordentlig.» Ok, rundt dekkene altså. Ingenting. Ja, se der ja. Jeg var litt bekymret for at vi ikke kom til å finne det hele tatt. Okidok, her er kartet. Eller tegningene, mener jeg. Fant du tegningen? Du gjorde det! Bra! Da begynner vi! Denne linjen viser hvordan reparasjonen av broa framskrider. Når linjen er full, er broa hel. Lykke til! Men jeg har faktisk ikke tid til å fortsette, men det blir definitivt noe. Der har vi. Definitivt noe vi må prioritere også i episodene fremover, så vi vil alltid prøve å dytte inn litt tid til å reparere broa i de kommende episodene, men nå har vi dessverre ikke mer tid igjen, og det har åpnet seg mer oppdrag rundt Moreland, og jeg har på følelsen at en av dem kan være et oppdrag som gjør at vi åpner Silverglade, så jeg tror det blir noe vi skal prioritere, men vi har jo også sirkuset med Idris. Ja, vi har fått et oppdrag i Silverglade, så det betyr jo at vi må få åpnet Silverglade veldig snart. Jeg tror, som sagt, ganske sikkert at vi har et oppdrag som gjør det, så vi skal få gjort det i neste episode, men også få inn og reparere broa og Idris. Så ja, denne episoden var utrolig morsom, og Si var, eller er,
så utrolig fluffy, nydelig hest, men blir fort sjalu på Exin, som narren til Idris. Så ja, som jeg sa, det var en søt, rar, liten familie. Og det jo kommet opp et sirkus på Nilmers Highland i veldig fine farger, så jeg jo litt nysgjerrig på hva som kommer til å skje inn i dette sirkusteltet. Jeg håper vi kan få gå inn der og gjøre et eller annet. Vi får jo se. Skal prøve å få tid til det i neste episode også, men jeg har veldig lyst å gjøre noen oppdrag som åpner Silverglade, så det blir på en måte prioritert. Så ja, tusen takk for dere stakk innom og så på episoden. Hvis du likte episoden, gi meg gjerne en tommel opp. Del den gjerne med venner og familie. Og ta gjerne og abonner på kanalen for mer Star Stable-videoer, Sims-videoer og alle andre typer spill som finnes der. Og så ses vi igjen neste søndag med mer morsomme oppdrag. Ha det!